En liten videoblogg fra den pittelille korsikanske byen Patrimonio. Her sitter vi på terrassen til vinbonden Antoine Arena. Det han der. Vår tolk der, Jon Kåre. Vi hadde en helt fantastisk dag her. Og han skryt på seg at han har vært en tidligere syklist. Antoine, where is the proof? Where is the proof of you? Where are you? You have to show me. When I was young here. So did you go to the Tour de France? No, this is la première course que j'ai gagnée de ma vie. C'était en 70. It was not born, you know. Så der vinner han Tour de Corsica, mesteren. Nå lager han vin. Og kan den gamle sykkelmesteren lage vin? Det kan han. Da får dere følge med når vi viser vinsak fra Corsica. Hurra! God jul!